Hallo og velkommen tilbake til en ny vloggmars. I dag skal jeg snakke om at jeg ikke eier lenger. Det har seg nemlig sånn at Minecraft-serveren som jeg har vært eier på, Lagoon-server, ikke trenger... Jeg tenkte å si ikke trenger å slite med meg, men jeg er der ennå, så ta det med ro. Men jeg er ikke eier der lenger. Jeg og en som heter Kenneth har eid der nå i noen år sammen, og jeg har funnet ut at det var på tide for meg å steppe ned, fordi at jeg har alt for masse å gjøre. Og da måtte jeg gi opp noe, og da var det dessverre Lagunen som ble valgt ut, rett og slett, fordi at jeg vet ikke, der føler jeg at det var ikke bare mitt hovedansvar, så om jeg liksom steppet ned, så kunne den likevel fortsette, liksom, mens de andre prosjektene, altså har jeg kuttet ut denne YouTube-kanalen, så har det ikke vært noe mer på denne kanalen. så derfor føltes det litt mer ok ut å gi opp Lagunen, selv om det var litt vemodig, for å si det sånn, men det var også litt godt, fordi at det ble så mye mer fritid, så mye mer tid jeg kan bruke til andre ting. og nå når det begynner å nærme seg sommer og sånn, så føler jeg at det er veldig viktig med først og fremst fritid, men så vet jeg også at mest sannsynlig så kommer jeg til å få mer jobb i juni. Og da kommer jeg ikke til å ha like mye fritid som det jeg har nå. Så jeg visste at noe måtte kuttes ned uansett ganske snart, fordi at skulle jeg ha holdt på sånn som jeg har gjort, samtidig som jeg har fått mer jobb, det har ikke gått. Jeg har gått på veggen til slutt. Og det har jeg ikke lyst til å gjøre. Fordi de fleste vegger er ganske hard. Men jeg er likevel med i Lagunen. Jeg er admin på den serveren. Og det vil si at jeg er som en moderator, bare med mer ansvar, egentlig. Og det passer meg ganske greit, for da kan jeg gå inn der et par ganger i uka, og moderere litt, passe på folk, skape litt stemning, snakke med folk. Jeg er enda med å liksom ordne litt sosiale medier og sånn til Lagunen. Jeg er enda med selvfølgelig når det er stabmøter og sånn, men jeg slipper alt av andre type møter og sånn der, og det er så godt. Så den som tok over før meg kaller seg Sodion, og han er veldig flink, så jeg har heller ikke noe sånn der bekymring for hvordan det kommer til å gå med serveren. For jeg vet at både Kenneth og Sodion er flink, og sammen med resten av staben. De er også veldig flink. Og så er jeg der og kan mase litt innimellom, hvis jeg føler for det. Men jeg prøver, fordi at nå er jeg så vant til å liksom være en slags leder der inne, at noen ganger så må jeg liksom ta meg selv i nakken og bare, men Hilde, stopp. Det er ikke du som skal bestemme nå, sant? Du, det er grunnen at du trakk deg som eier. Og da kan du heller ikke bare begynne å bestemme, når du ikke lenger skal bestemme. Så ja, men altså, å komme innspill og vanlige pekepinner innimellom, kanskje greit. Men jeg prøver i alle fall å ikke være plagsom. Kenneth får si om jeg er plagsom eller ikke, det er han som vet best, men jeg tror selv at jeg er ganske enkel. I og med at det er vloggmars, så har jeg også laget en konkurranse. Og det du kan vinne er to spill. Det er Torchlight 2 og Left 4 Dead 2. Det du må gjøre er å kommentere på mine og de andre vloggmarsjerne sine videoer det her året. Det vil si altså dem som er spesifisert vloggmars. De er også i en spilleliste på, jeg vet ikke hvorfor jeg driver å gjøre sånn, de er også på en spilleliste på kanalen min, så dere finner alle sammen. Det dere trenger å gjøre for å vinne er å kommentere på videoene. Og for hver video du kommenterer på, så får du ett lodd, og så blir det trekning den 1. april, og det er ikke en april snar, noe som noen på Twitter trodde. Jeg er ikke en skitstøvel, jeg tuller ikke med sant.
og helst kommentere noe hyggelig, selvfølgelig, og noe konstruktivt, ikke bare bra vid, smilig fjes, men kanskje noe som har med liksom temaet, hva de snakker om, også sånn der, men ja, kommenter. For det er jo noe som vi setter stor pris på, det at folk faktisk ser videoene våre, så faktisk skriver noe, og så i og med at dere også kan få noe ut av det, så tenker jeg at det er en vinn-vinn-situasjon. Så jeg får avslutte videoen her, for det kjennes ut som jeg har katthår på øynene. Nei, får de ikke bort. Det er charmen med å ha katte, er det ikke det? Takk for at du så på, og så snakkes vi i neste vloggmars-video. Husk å kommentere på de andre sine videoer også. Snakkes vi. Ha det bra!